Solveig Kjørung Gjelstad, har dukket opp et skikkelig buffébord her med sjokolade, riskaker, nougatti, syltetøy, peanøttsmør og hva er det gule det? Cheddar dip og nachochips, smørbok, kjeks, pukko, eller noe sånt koko, koyo. Hva faen står det? Jeg klarer ikke å lese. Kokio? Ja, et eller annet. Og brunost. Herregud. Og medaljen. Ja, medaljen. En bronsemedalje. Ja. Gratulerer. Du er fornøyd med det? Ja, veldig. Det var jo en sjuk line-up. Så mye bra i den klassen. Ja, det var en bra. Ja. Det var blant annet overall-vinneren fra Sandefjord. Ja, overall-Norgesmester. Ja, i fjor. Ja. Som slo deg, så det, ja. Da er det greit, liksom. Ja. Det, ja, nei, også har jeg vært litt sliten siden, ja, det har vært et par tøffe uker siden Sandefjord. Siden jeg måtte tighte inn litt fort, så jeg var egentlig, jeg tenkte at uavhengig av resultat, så ventet det her med et bad, så var det veldig fint. Da er det greit. Og så med tanke på at du debuterte vel i våres, gjorde du ikke det? Og allerede så er du liksom å slåss i toppen i bikinifittelse i Norge, og nivået her er jo sinnssykt. Ja, det er jo det. Så jeg må si, jeg så du la ut et sånn før- og etterbilde her for en stund siden på Instagram. Ja. Hvor lang tid var det mellom de bildene der? Det ene bildet var fra 2014, men ja, altså... Jeg kunne jo egentlig ha lagt ut et fra ett år siden, og det har skjedd så mye fra 2014 til 2018, men det var egentlig mest siste året da. Men ja, det var 5 år mellom dem da. Jeg husker jeg intervjuet deg da på Sandefjord Open i våres, var det vel? Og da husker jeg at jeg stusset, for du sa da, mener jeg, husker jeg at du hadde ikke trent så lenge egentlig, eller sånn seriøst. I 10 måneder er det nå. Ja, ikke sant? Du må jo gjøre noe veldig riktig da. Ja, som får så bra resultater på så kort tid. Ja, så jeg følger jo planen min, og når jeg er på trening så jeg trener tungt, og jeg spør om hjelp, så jeg vet at jeg gjør ting riktig, og ja, bruker tida på trening riktig da, så jeg får noe ut av treningen. Jeg tenker det er jo veldig viktig, og kanskje det som skiller en fra den andre, da kan si hva man gjør når man er på treningssenteret, ikke bare hva man spiser, men... Ikke sant. Hvem er det som er coachen? Det er Sandra Jokic. Ja, det er hun vet tydeligvis hva hun sysler med. Ja, hun gjør det. Du var jo så sagt med i våres, og du var med i EM blant annet. Men har du egentlig holdt veldig god form hele sommeren, og da har du ikke... Nei, eller? Jeg har ikke følt egentlig noe diet siden EM frem til juli. Ok. Så da har jeg bare spist og gjort som jeg ville. Men det som er med meg er at jeg jobber ganske mye uten pause og sånn, sånn at da kan jeg gjerne gå veldig lang tid uten mat. Sånn at jeg spiser gjerne mindre. Men det, ja, det er jo dumt det også, for når du ikke får næringen, så får du heller ikke bygd eller sånn. Nei. Så du spiser nesten mindre off-season enn hva du gjør på diet, eller? Ja, egentlig. Yes. Så ikke helt bra det heller, men spesielt når du da kanskje, hva skal jeg si? Herregud, du får ut akkurat satt i gang forbrenningen da, når du spiser lite, så når du da får det travelt, så må du jo ned veldig igjen. Så jeg tenker nå at det neste gang at jeg skal få prøvd å bli litt flinkere med maten, sånn at jeg slipper litt så lavt rett før, fordi det blir litt tyngre å holde ut på slutten. Mm. Ja. Var denne dieten hard, eller? Den siste 2 ukene. Siden Sandefjord, for jeg fikk jo beskjed om at jeg var litt for soft, så da måtte vi jo kinos da, så det har vært litt lavdager, torsk og brokkoli og cardio. Det var første gang jeg har hatt cardio på
Okay. Siden ja, jeg hadde jo ingenting i år eller frem til nå egentlig. Men nå har jeg jo gått 5 dager i uka. Så nå fikk du kjenne på hvordan det er? Og... Nå har jeg gått på diet. Sånn ordentlig. Og det har vært til å grine av seg og lære til dem som gjør det sånn hele veien. Det har vært tungt, ja. Er du ferdig nå før sesongen, eller skal du videre til noen mer konkurranse? Ja, det er jeg. Du er ferdig? Ja. Så deilig. Så deilig. Har du satt deg noen planer videre til neste år, eller hva tenker du? Nei, ikke egentlig. Altså, jeg tenker at jeg har lyst til å bli Norgesmester en vakker dag. Men om det blir neste år, eller om det blir året etter der, det vet jeg, skal jeg i hvert fall ikke stille til våren og sånt. Nei. Så det blir minimum 2 pause, eller 2. Eller mer, jeg vet ikke. Ta det litt som det kommer. Nå må jeg bare ha litt fri. Ja, jeg skjønner. Akkurat vad du menar. Ja. Men nå då till nästa gång, när det nå blir, är det något speciellt du ska jobba med eller är det bara fysiken generellt? Ja, det är väl fysik generellt och poseringar. Ja. Allt egentligen sån ja. Det är bättre. Och pröva att spisa lite mer off season också. Ja. Faktiskt får nu ut av träningen idag också. Ja, inte sant. Inte bara träna eller träna ordentligt i uppkörningen. Det är så att öka vikt on-season och bara gå ner off-season nästan helt då, men ja. Så viktigt då. Gratulerar i vart fall med treplatsen och kos dig så massa med buffébordet ditt här. Tack.